Da skal vi velge her, da. Hvordan er egentlig den apropos døperen? Litt dypere enn den, men ja. Ja, så har vi jo to, så er det real ting. Der har du den, han vet på deg. Den 69 her også. Den kan vi jo ta. Den, og så tar vi en oss. Flagrer han ikke i tuppen som de fleste andre flytlinjer gjør.